Jeg har aldri lagd en video tidlig på morgenen for å få den ut på ettermiddagen. For klokka nå, den tidlig, klokka litt over 8. Så ønsker meg lykke til med å få denne videoen her ut til klokken 3. Hvis jeg tror, så legger du en like. Så mange likes som kanskje 1000 likes. Eller kanskje 1200 likes, så skal jeg prøve å få ut en video om morgenen. Jeg er litt på overtid, men vi må bare se gjennom lag. Det som er forhistorien her, er at jeg har delt ut et innlegg på vår Discord-kanal. At nemlig du kan være den som bygger mitt neste lag. Da la jeg ut at jeg hadde 700k i budsjett. Så jeg spilte 4-1-2-1-2 som oftest. Og at jeg liker 5-star skillers. Og at jeg var drittlei Kefir Faker og Rashford. Vi skal se gjennom litt hva dere har av tanker. Tassen, han melder om dette. Det synes jeg er veldig rart, Tassen. Fordi hvis det en spiller skal bygge rundt i dag, så er det jo Neymar. Hvor Neymar her? Sorry, Tassen. Dette liker jeg. Dette liker jeg jævlig godt, faktisk. Det 90k over budsjettet mitt. Det som dumt her er at vi har jo ikke 800k enda. Vi har jo en drøm i dag å få Cristiano Ronaldo inn på vårt lag. Men da må jeg ha litt cash. Jeg må ha litt mer coins. Jeg må ha Packluck i Rivals Rewards som kommer om snøyt en time. Det laget likte jeg veldig godt. Even Hagen, kom igjen. Har du noen tanker? Dette er jo ikke mitt lag, det er jo ditt lag. Sorry, Even, men du har et bra lag, men i dag handler det om laget mitt. Som jeg for øvrig har fått et navn på, et jævlig sexy jentenavn også. Jeg har det faktisk på meg allerede, så hvis du ikke klarer å se det, så... Wow! Caspiano! Kikatel! Hva tenker du av Caspiano? Du tenker dette her? Amavi, Kimpembe, Diop, Walker, akkurat en bra firer, men... Jeg må jo bruke Ferdinand, og jeg vil også bruke min røde Theo Hernandez. Nei, jeg har ikke glemt Stoke, overhovedet ikke, det er bare at karrieremodus var ikke så banging akkurat nå. Men det kommer, for jeg har veldig lyst til å spille den, for vi har jo fått et bra opplegg på det. Hvis du ikke har sett den da, se den der. Åh, hei du! En Messi, ja! Ja, er, vi har jo enda ikke fått våre klør i Messi hjemme da, vi har ikke fått spilt med han da, det kostet bare 500k. Så det er jo interessant. Bamba ser lekkert ut også. Ripart ser farlig ut. Det er et veldig 4-1-2-1-2-lag. Dette likte jeg. Hvordan er det ingame da? Vi er litt låst til 4-1-2-1-2, fordi i går så spilte jeg nemlig, hva heter det for noe? Co-op for første gang i hele mitt liv. Jeg spilte co-op sammen med Fredrik Reinholdt, og vi herja, ass. Så jeg har faktisk fått Divisjon 1 rewards. Hvis du sliter med å få 7 seire, spill med en kompis, for det skal jeg gjøre hver gang nå. Neymar der, den liker jeg. Den der likte jeg veldig fint, den trekløveren der. Åh, du tenker Vinicius også, ja. Hæ? Spilleren er jo dritbra, men for fader, det er ikke noe chem her. De 8 i chem, eller i chem. Jeg har hørt at dere har irritert deg litt over det. I chem. Det er bra spillere. Bra tenkt. Jeg likte den trekløveren. Det er veldig godt med Neymar, Kimpembe, Hakimi, men Jasbario er jo en av våres lagbyggere i Discorden. For all det, hvis du enda ikke har joinet Discorden, så gjerne gjør det. Vi har et jævlig bra miljø der. Veldig mange der som er glad i FIFA, som er glad i fotball, som er glad i livet, holdt jeg på å si. Her har vi også flere deltakere som er lagbyggere, som kan bygge lag for deg, så feel free to join, altså. Det er helt gratis. Men ok, skal vi se. What the f... Dette her er variant. Tenker Jasbario, han har til og med ikke brukt opp coinsene mine engang. Det eneste jeg egentlig bruker coins på, det er egentlig en Arnold og en Vinicius. Det blir også 100 skjerm med loyalty og rett manager, så det blir faktisk... Den er jo veldig fin. Fordi du tenker på mye riktig av Jasbario, og det er et lag som er så juicy at det nesten blir litt sånn wow. Eneste minuset i laget er jo at det er Kefir Faker, men han er jo god, men det er bare at jeg er jævlig lei av han. Men in-game da blir det sånn her da. Wow. Det der er tasty, ass. Wow, så laget mitt da får faktisk en verdi på 3,5 millioner. Lenge leve RTG, gutta. Fy fader, ass, det her er nydelig. Vet du hva? RTG er det beste jeg noen gang har gjort i hele mitt liv. Jasbario, den er sterk, ass. Tydelig vinner til nå. Her tenker du følgende. Du har kalt det for Emma, forresten. Ja, ok, jeg liker at dere har innført jentene han. Det liker jeg. Som dere kanskje ser, så skal laget mitt hette Lotta nå. Med til og med merch på nå. Så Lotta represent, så er det jo Kanté, Fred, Pogba. Det er jo en sånn, blir jo veldig låst da, i en 4-1-2-1-2. Men jeg skjønner at dere på en måte har valgt å lage slike lag. Men jeg har også nå lært meg at jeg kan også spille en annen formasjon. Fordi jeg tenker at jeg skal teste ut en 4-3-2-taktikk til de mulighetene i går. Fordi jeg spilte det med Fredrik Reinholdt i går, og det funket jævlig bra. Og jeg har faktisk et godt inntrykk at den taktikken kan funke veldig bra. Hvis den funker, så skal jeg legge den ut på sendligaen. Der legger jeg ut alt av mine taktikker og vice versa av hva jeg synes er bra. Følg den. Men laget her er veldig bra, sånn player for player. Det er ikke noe dårlig spillere her. Men det er veldig, veldig låst til 4-1-2-1-2. Og jeg er litt mer åpen nå for å spille 4-3-2. Jeg er sur til å bygge lag, men det har jo vært et forsøk. Det har alltid vært et forsøk, Leifi. Ole Gunnar. Verratti. Verratti var vel SBC, så den har vel gått ut. Så det er litt synd. Pirillo. Variant det. Ok. En Ousmane Dembélé. Jeg liker tanken, for du vil at jeg skal spille med Neymar og Ousmane på topp. Det er jo ulovlig. Jeg likte den der. Tone da, se her du. En 4-1-2-1-2 vanlig i Kem-formasjon, og han har tenkt på mye her. Han har tenkt på først og fremst at vi kan spille med
Joe Flippin's Cole. Så har du Baggio, som man vet er like i forhold til han har 5-star skills. Så har han fått inn Neymar, så har han fått inn Talisca igjen også, faktisk. Gode gamle Talisca. Jeg likte laget. Jeg likte Tone. Likevel så føler jeg ikke at den klarer å beise ut godeste Jasbario sitt lag. Den likte jeg veldig godt. Kult å spille med Trent da. Trent på midten. Wow. Jeg kalte det for Johan. Da kaller vi jenteversjonen for Johanne. Diego Jota, Bruno. Der er Neymar, ja. Med Hakimi. Ok. Jota, Neymar som spisto. Åh, det er tasty. Firmino som cam der. Og så har du liksom Kanté som den defensive sittende. Med to box-to-box-spillere i Bruno og Pogba. Ja. Den er sterk, den vil jeg faktisk ha med. Så jeg vet du har kalt laget mitt for Johan, men vi kaller det for Johanne. Jo, Johan, så du har utøtt et lettvis lag. Spent på din tanke om dette, altså det er ikke sikkert du mulig å være kreativ. My man, ok, det her er dedikasjon. Renan Lodi, kult. Han har tenkt på Joe Cole han også, det liker jeg. Han ser 5-star skills kriteriet mitt. Det er under budsjett, som er også alltid positivt. Det er mye like lag nå, det er det. Så har han tenkt på James og Rudiger Linken. Litt en spiller som jeg liker personlig med å få en James og Rudiger. Rudiger, by the way, det korte der. Jeg spilte med det i går. Det er bedre enn Varane, ass. Rudiger er jævlig god. Så jeg er nesten sånn på tanken på å skaffe meg Rudiger, ass. Ok. Her, vet du. Jævlig offensivt. Men det liker jeg jo, for jeg er jo offensivt. Wow! Å, jeg er bare så synd at jeg vil jo egentlig spille med Theo. Men laget er dritjuicy. I en 4-1-2-2 så er det jo... Det er Kanté som er defensiv. Resten er... Det er fire spillere der oppe som er beinoffensive, ass. Fire. Fem. Bra matte. Wow! Vet du, men det er så offensivt at jeg nesten blir litt heltent, så jeg tenker bedre slik at jeg skal ha det laget her til vurdering, for det her var mye bra, ass. Hvem er det? Joakim, my man, ass. Se på det her, ja, in-game. Bruttale greier, ass. Dere girer jeg på forhånd Ronaldo, så det her må jo være Ronaldo. Det er det også, vet du. Uff. Det er 83k over budsjettet mitt. Men han har fått inn en Kunku, da. Den synes jeg er veldig stilig. En Kunku var jo også et spiller vi fikk i World Player Pika, men det er litt i skyggen ettersom vi fikk Neymar. Beklager for dårlig reaksjon på Neymar, altså, men klokka var 3 på natta, jeg var møkksliten og ville bare sove. Men jeg er veldig glad for Neymar. Jeg er det. Jeg vil jo ha en Ronaldo og Neymar, det er drømmen min. Og her er kanskje muligheten med å bruke en Kunku. Vet du hva? La meg gå inn. Nå er det kvarter til rewardsa kommer. La meg gå inn på FIFA her, og så tar jeg og se litt. Om jeg klarer å bygge litt muligheter. Men jeg har fått mye inspirasjon. Det har jeg definitivt. Så vet du hva? Jeg synes det er jævla gøy å se dere bygge lag. Så det vi kan gjøre til i morgen. Er egentlig en ganske simpel video. Men en gøy video. Send meg ditt lag i Discorden. Med en footbin-lenke. Marker hva som er untradeable. Husk å lagre laget. Og send meg laget. Send meg det på Discord. På DM. Og hvis ikke jeg har svart deg på forrige DM. Send meg det igjen. Spam meg ned. Åh, kaffen min er begynt å bli lunken. Ok, så jeg burde jo egentlig nå bare få solgt unna mest mulig her for å få gjøre meg klar, for jeg er så lysten, jeg har bestemt meg. I dag skal vi få... Vi skal ha Ronaldo. Vi skal det. Koster hva det koster vil. Så da må jeg egentlig bare selge unna alt mulig rær, altså. Så jeg har jo litt drit her, skal vi se. Foden, kom igjen, det må jo være noen spiller som har vært noe her, da. Kom igjen, Fodder. 3,1, da. 2,6. 3K. Stinker Ronaldo lang vei. Å Gud, får en transfer profit da, boys. Kjøp for 2,5k, selv for 2,3. Så Kai, da har vi fått runda opp mot 750k. Det er 2 minutter igjen til vi får Rivals Rewards. Det gleder jeg meg jævlig til. Så utenfor mine beregninger da, så er vi ydmyke 10k unna Cristiano Ronaldo. Tenk den du. Men det jeg har tenkt og lagd og brynet meg på og fått litt råd fra, det er det laget her. Jeg har blitt inspirert fra dere, fått litt inspirasjon for meg selv. Fordi Lotta, altså... Lotta, vårt nye lag, det er som følger. Theo, det er Kimpembe, Keylor, Ferdinand, Kyle Walker. Altså, den er dere kjent med. Selvfølgelig er N'Golo med. Dessverre er Rashford med. Firmino får fornyet tillit. Selvfølgelig stjerne av alle stjerner på laget vårt, Neymar. Men så har vi fått inn N'Kunku. Fordi jeg følte riktig om at denne N'Kunku, han er jævla god. Han er fleksibel i en 4-1-2-1-2, som jeg liker veldig godt. Samtidig at han... Funker i en 4-2-2 kinda. Derav så blir siste spotten som dere ser her, Cristiano Ronaldo, som skal plasseres perfekt i høyre STM. Slik at Lotta blir 100 kem og bare velstand. Samtidig har vi disse her som supersubs. Ingenting hadde jo smakt bedre enn å få inn en Mbappé for Firmino. Det hadde jo vært helt fantastisk. Men ja, må vi bare gønne på med weekending til helgen. Første helgen på lenge at jeg ikke er på reisefot. Åh, skål for det.
Men ok, nå har klokken blitt 9. Det betyr at vi kan hente Rivals Rewards av våres. Her er de, Rivals sesong 2. Rett, altså det her snakker om å være rett på klokkeslett, men klokka er akkurat 9 nå, boys. Men i dag så tenker jeg faktisk å gå for alternativ 1, det har jeg aldri gått for før. Der får vi en 100k-pack og 7,5k coins. Går vi på butten, så er den 100k-packen her. Og vi har hatt ekstremt bra packlokker de siste uka her. Vi fikk først Rio Ferdinand, og så ikke minst denne Neymaren på under en uke. Så jeg vet ikke helt om jeg skal forvente meg noen store greier. Jeg har lært meg det at når jeg ikke har forventningene høye, da får jeg alt noe bra. Så vet du hva, hvis jeg får boards nå, så går det greit, for jeg får Cristiano Ronaldo. Så vet du hva, bare gi meg bare boards. Gi meg Tadic eller Ghostens eller hva som helst. Jeg blir faktisk veldig fornøyd uansett. Ja, bra holdning jo. Ja, men det der er bra, det der. Det der er jo... Jeg tenkte Mbappé, jeg vet, i hodet mitt. Jeg sa ikke livet, jeg tenkte jo på Mbappé. Jeg tror ikke han går for så veldig mye, for markedet her er jo shitted, så... Men det er jo hans second inform, da, Sar. 50k for Sar! Det kan være mer i packen også, gutta. Let's go, 50k, det er nydelig. Variant. Ok. Tre informs, det er jo uansett 30k, så det... Ja. Ja, men Sar 50k, bare selg den fort som faderen. 55k, kom igjen, boops. Altså dere to er dogpoop, Piqué, Olivi, du kan ta der, resten her er ikke noe på holdet. Og så lager vi de, så får vi 26k, pluss Sar 70k. Så da, mine venner, har vi faktisk også litt coins til overs. Fordi nå runder vi ikke 800k enda. Bare sånn av ren nysgjerrighet, hva er det Ginola koster? Nei, 1,7, ja, så som jeg ræva. Kom igjen da. Du må selge. Det vi kan gjøre nå er å gå på overgangsmarkedet. Vi kan skrive inn Cristiano. Og vet du hva, det kommer til å bli så jævlig gas, ass, med å faktisk kunne si på hver jævla scoring. Nei, jeg kan ikke ta hver jævla scoring, for da kommer det til å gå mykla av meg. Kom igjen, jeg skal være på, ass. Min Cristiano. Kom igjen, Cristiano. Snakk om å være treg, da. Kom igjen. Herregud. Ladies and gentlemen, we got him. Ok, boys. Cristiano Ronaldo. Hva fikk jeg mot hjertet? Lykke bra. Cristiano Ronaldo, mine venner. Han har gjort det meget bra for sine tidligere eiere med en veldig positiv kode, eller kode. Mål og assist, men tro meg, baby. Hos meg, så skal vi tredoble den. Trenger ikke å ha en introduksjon på Ronaldo, men det vi i hvert fall kan gjøre med en eneste gang, det er å få klaska den inn på laget vårt. Vi har også 23k igjen, så grind den til å få... Kylian Mbappé inn på det greiene her. Det må vi bare, ja, virkelig brette på armene og jobbe oss til. Vi stikker packerne i rød til helgas Weekend League. Det er mye innhold som skjer nå fremover. Det kan jeg bare banne på. I morgen så kan jeg lage en video på der jeg faktisk ser på deres lag og vurderer de. Ellers så lager jeg en video på Draft to Glory. Altså, kommenter hva du vil ha i morgen. For det burde du kommentere min eneste gang. For jeg skal lage denne videoen i dag, slik at vi får lage den til i morgen. Ellers så skal jeg ha takeover til helga. Og jeg skal spille på 2 Weekend League til helga. Wow, det blir mye gøy. Så husk, hvis du har gira på det, legg igjen en like. Jeg føler meg som en maskin for tida. Jeg er frisk, rask. Nok snakk, nok drit. Vi har fått inn Ronaldo. Vær glad for det. Nå må jeg redigere. Den er klar til klokken 3. Bye bye.